Velkommen til podcasten Villmarksliv. Mitt navn Knut Brevik, og jeg redaktør i bladene Villmarksliv, Jakt og Alt om Fiske. I dag skal vi snakke om et eventyrlig liv. Vi skal snakke om Trygve Gran, og sammen med meg til å gjøre det har jeg sønnen Herman Gran. Din far, Herman, var jo den første til å fly over Nordsjøen. Han var med på Scotts ekspedisjon til Sydpolen. Han var med å lete etter Amundsen. Han var jagerflyver under Første verdenskrig. Spilte i den aller første fotballandskampen mot Sverige, og han skrev en rekke bøker. Han lå ikke på latsiden, far din, Herman. Nei, han var en aktiv krabat. Jeg pleier å si han selv sa jo at han var 20-gutt fra Bergen, og en gang 20-gutt, alltid 20-gutt. Okay. Så jeg tror det sier litt om hans personlighet. Skal vi starte med oppveksten hans? Han ble født i 1889 og mistet tidlig sin egen far. Han ble faktisk født i 1888. 88, se det? Ja. Ja da, og han var vel ikke mer enn 6 år da faren døde. Hans far var jo... familien eide det som het Graneverftet på Laksevåg i Bergen, og som var et stort seilskipsverft og rederi. Og da hans far døde, så var egentlig seilskip på vei, eller, ja, treskip var i ferd med å gå over til å bli jernskip og dampskip, og det var en helt ny teknologi, så da bestemte hans mor og farens bror at de skulle selge det verftet. Så da ble han en 20-gutt i Bergen, var med i buekorps. Han hadde en søster, Johanne, halvsøster Johanne, som var gift med doktor Johan Friele, som var seiler, blant annet. Og han var også en veldig sånn aktiv person i fars oppvekst, fordi han tok med far på mange opplevelser. Og blant annet lærte han å seile. Og sånn gammel seilskutefamilie, så ville jo far etter hvert også gå over inn i maritim virksomhet. Han var med i disse buekorpsene, og så var han med i speider, og de bygget en hytte som het Lorthaug, det vakkert navn, men den lå oppe på Ulriken. Ja. Han ble for øvrig, det var han og altså noen kamerater da, som bygget den, og på 60-tallet ble han faktisk invitert tilbake igjen til Bergen og opp til den hytta som fortsatt eksisterer. Og den eksisterer fremdeles, ja? Den eksisterer visst nok fremdeles, ja. Ok. Så, ja da. Så ble han sendt til, det var vel han Johan Friele igjen nok en gang som anbefalte at han skulle få litt opplæring i språk, og så ble han sendt til Schweiz. La Villa, en pensjonatskole for gutter i Schweiz. Mm. Og der var han vel et års tid og lærte både fransk og tysk som en del av ungdomsspråk. Det ble tullete. På denne skolen så traff han også en del andre som var interessert i fotball. Ja, ja, ja. Og det fikk betydning litt senere. I tillegg så har han skrevet 2 guttebøker med utgangspunkt i sitt liv på den skolen. Ja, ja. Du, bare før vi kommer dit, ja. jeg leste for et par kvelder siden, så leste jeg en av bøkene din far skrev, og fra 20-gutt til Sydpolfarer. Ja, veldig, veldig velskrevet bok for øvrig. Og da er det åpenbart at hans svoger, Friele, spilte en veldig viktig rolle i livet hans. Ja, delvis fordi han var gift med hans fars halvsøster, Johanne. Hun døde riktignok veldig ungt, bare noen og 20 år.
Men akkurat det, siden far hadde, fars far var død, så tror jeg han Friele var en, liksom en farsfigur på mange måter. Nettopp. I en del av oppveksten der. Og så vidt jeg også husker fra boka, så omtaler, altså hans svoger, han omtaler han som en tidligere rabagast, men han var jo seiler og kirurg, og målbar kanskje en del av de maskuline verdiene som din far også. Ja, men der var det nok andre ting som også spilte vesentlig rolle, for på den tiden hadde jo Nansen allerede begynt å gå på ski over Grønland, og slo liksom en... Jeg satte en norm for det som var sånn manndomsprøven. Nansen som ble et forbilde gjennom den fysiske prestasjonen og gjennom det litt ekstreme. Og det er noe av det som kanskje har preget far gjennom, videre gjennom livet. Altså det å utfordre... Jeg pleier å si at han ble født på en tid hvor det var mulig å oppdage, oppleve og utforske de fleste ting i både nære og fjerne strøk. Nettopp, ja. Og det er vanskelig for oss å forestille oss i dag sikkert, men så vidt jeg forstår, så Nansen var jo en superstjerne og hadde en voldsom påvirkning på samtiden sin. Ja da. Og det, jeg håper å si, Nansen hadde jo også den andre siden som var den medisinske, hvor han forsket som forsker, så han hadde flere ben å stå på. Og det var jo kanskje litt, da er vi tilbake igjen til Friele, som også var kirurg og sportsmann på sin side. Så det var liksom det å kombinere... Da far kom tilbake fra Schweiz, så begynte han jo på, ja, han ble sendt til Lillehammer på en skole der for å ta middelskoleeksamen. I tillegg så ble han som 14-åring, i tradisjonen tro, mønstret han på et seilskip. Og det var også litt spesielt fordi, altså, Bergen... Graneverftet var da ble gått over på nye eiere, men da han skulle mønstre på som første reisegutt, så ble det et skib på Fevik ved Grimstad, som var et stor sånn skipsbygge. De hadde flere skipsbyggeri, jernbyggerier blant annet. Og da kom han dit allerede som 13-14-åring. Og hadde, det ble forsinket, så båten, så han begynte, han drev og rodde rundt i området, og ble kjent i området, og 50 år senere så bygget han jo et hus der. Oi, akkurat. Han kom tilbake, så det var liksom sånn litt morsomt, sirkelen var sluttet på den måten. Du, bare for å kort komme inn på oppholdet hans i internatskolen i Schweiz, så har jeg lest at, det er en sånn, man skulle bli voksen og få dannelse og lære språk og så videre, som du var inne på, men også for å bli en gentleman. Kostskole, en del av kostskole. men så leste jeg en interessant episode som han selv skildrer i biografien sin, hvor han som en av de yngste og nyankomne naturlig lå han til å bli en hakkekylling, men hvor han tok et resolutt grep i form av en springskalle. Ja vel. Ja vel, ja, den... Jeg har lest boken flere ganger, men akkurat det må jeg tilstå at det ligger litt tilbake i tid. Jeg skulle ikke forbause meg. Man lærte vel relativt tidlig å ta igjen. Altså, ikke sant? Så man fant seg ikke, men akkurat det tror jeg var... Når man først hadde etablert seg og satt seg i respekt, så tror jeg det var inntrykk at han ble veldig godt... han fant seg til rette i nesten alle sammenheng. Ja. Senere i livet også. Han hadde en utrolig evne til å skape varige vennskap. Ja.
å være I kontakter. Det kan vi komme tilbake igjen til senere, men han hadde et veldig brune øyne og et vinnende vesen. Ja. Ja, og så må han jo ha hatt en ikke ubetydelig porsjon med selvtillit for å møte andre mennesker og oppnå andre menneskers tillit. Ja, han var nysgjerrig. Han var veldig nysgjerrig på livet, holdt jeg på å si, og veldig aktiv. Altså, noen mennesker lytter, og andre, jeg sier hørere og gjørere, altså de som hører eller de som gjør ting. Og han var absolutt en som aktivt var med på å gjøre ting. Og det var vel nok litt av den nysgjerrigheten. Mm, mm. Vi må snakke litt om ekspedisjonen med Scott. Det jo kanskje verdens mest omtalte og episke kappløp, som inneholder alt et stort drama skal inneholde. Du har et mål, et utilgjengelig mål, du har isende kulde, du har oppoffrelse, smerte og død til slutt. Altså, det jo alle elementene her. Han var en del av det. Hvordan kom han i kontakt med Robert Falcon Scott? Ja, det var egentlig også litt sånn todelt, tredelt. Det begynte egentlig med at Shackleton kom til Norge etter en ekspedisjon han og Scott hadde hatt i rundt 1902-3. Så kom Shackleton til Norge, og far var da nysgjerrig nok og prøvde å få han møtte ham på toget og sa han var egentlig journalist, men i virkeligheten så sa han at etterpå, han fortalte Shackleton det, at han var veldig opptatt av polarhistorie, delvis på grunn av dette med Nansen. Mm. Og delvis fordi han, ja, nei, han var litt opptatt av dette, og han hadde også hørt om Borchgrevink, som hadde gjort et fremstøt der nede aller tidligst. Så historien hans var nok det at han kom, ja, Shackleton rådet han til, ja, go ahead, sa han bare på en ung mann som hadde lyst til å gjøre ting. Og så kommer han tilbake til dette med Nansen, for Nansen og far ble kjent gjennom litt sånn idrett i merkantile, som far spilte fotball i. Og far var også ivrig skiløper. Og så hadde han fortalt til Nansen at han kunne tenke seg å prøve seg på en sydpolekspedisjon, og da Nansen, ja vel... Men, og far hadde på det tidspunktet faktisk kontrahert sin egen skute. Ja, for han hadde begynt å planlegge sin egen tur. Han hadde begynt å planlegge sin egen tur. Han hadde på Skåluren i Rosendal, så hadde han faktisk satt i gang å bygge. Og det var kommet ganske langt, råbygge. Men da sa Nansen at dette, for da Scott hadde hatt kontakt med Nansen, for å få noe råd, og ville komme til Norge og prøve disse motorsledene. Og da skjønte Nansen at, som han sa til far, dette kommer du aldri til å rekke, for han klar til å dra omtrent, så bli med opp på Fefor, og spør og se hvordan, se hvordan de motorsledene virker, mm. Og se om du kan få et innpass der oppe. Mm. Og det samme sa Nansen til Scott, at å kunne gå på ski er en viktig del av polarhistorie. Få med deg en dyktig skilærer. Og så ble far med opp på Fefor, og det som skjedde der oppe, det var at den motorsleden, den fikk var en ødelagt sånn aksling som måtte repareres. Og da hadde far tatt den i ryggsekken, og dro på ski ned i dalen hvor det var en smed, og fikk ordnet den akslingen i løpet av dagen og kom opp igjen samme kvelden med en reparert aksling. Og da skjønte Scott at det var kanskje ikke så dumt. Denne mannen kan gå på ski. Denne mannen kan gå på ski, og ski virker som en fornuftig løsning. Og fru Kathleen Scott hadde jo vært med, hun også, så hun anbefalte også sin mann å
følge med på utviklingen og få med seg en dyktig skiløper. Og ja. Dermed så ble han spurt, faktisk. Nettopp. Ja, for han ble hyret inn som ekspedisjons skiekspert. Ja. Ja. Han skulle lære opp teamet der nede, for på det tidspunktet var det jo ingen som ante noe om Amundsen. Nei. Jeg tror ikke engang Amundsen visste om Amundsen den gangen. Så for han ville jo videre nordover. Så... Nei, du sa i utgangspunktet så det den perfekte drama. Det perfekte drama. Mm-hmm. Fordi det inneholder konkurranse, førstemann i mål, liv og død. Du har helten, skurken, du har vinner, taper og en som bjøter med livet. Altså, det en, ja, at ikke det blitt en opera, det nesten... Nei, men det har alle ingrediensene. Og hadde det ikke vært for den konkurransen, så hadde vel egentlig nesten ingen tenkt noe særlig mer på det. Ja, ja, vi gikk til Sydpolen, og så er det liksom, det var noen nordmenn som gikk dit. Men du hadde også den David og Goliat-effekten, den store engelske imperiet, mot den lille Norge, som egentlig var en ganske fattig liten verdensdel, fattig lite land i en kald verdensdel. Men vi var veldig gode til å, vi er veldig gode til å klare oss i kalde områder. Det det. Og det jo kanskje den store styrken vi hadde. Og ikke minst gjennom Nansen og eventuelt Amundsen, så var det liksom alle gutters drøm på en måte å bli en polarhelt, polarfarer. Så det var sterke krefter, sånn fysisk og psykisk, du skulle tåle. Og den 3 år i is og sne der nede, jeg var selv på Sydpolen noen år siden, i luksusversjonen, men det som vi var innom mange forskjellige steder, og blant annet så var det et sted hvor... chilensk og argentinsk område. Og så fikk de, etter et år, så fikk de beskjed om at de hadde ikke råd til å sende en ny gruppe, så de måtte bli et år til. Og så gikk det for så vidt greit, så fikk de etter 2 år, så fikk de en ny beskjed om at de måtte bli 1 år til, men det greide de ikke legen om på stedet, så han satte fyr på hele stasjonen. Og det var selv med gode, moderne, det var ikke så mange herrens år siden. Så nei, som sagt, du skal ha ganske sterke fysiske og psykiske evner for å kunne være så lenge et sted. Ingen aviser, ingen telefoner, ingen satellitter, ingen... De fikk nyheter hver gang, når båten kom ned om våren. Så, nei da. Men det er jo interessant det du sier, for det er nok sannsynligvis helt umulig for oss å forestille oss, men du må jo ha vært ekstremt sterk, både fysisk, det er jo en inngangsbillett naturligvis, men også mentalt, for å klare deg så ugjestmilde strøk over så lang tid, og det å bo så tett andre mennesker. Nei, fars... Da Amundsen meldte seg på, da var Scott og Terranova var på det tidspunktet i Hubbard på Tasmania. Da kom det et telegram fra broren til Amundsen. Og da ble de litt forskrekket, fordi da ble det plutselig en ny historie fra å være en vitenskapelig ekspedisjon med ekspedisjon inn og oppdage, altså førstemann til Sydpolen, som var liksom det som skaffte pengene til ekspedisjonen. Men det var en vitenskapelig ekspedisjon som skulle foreta alle mulige geologer, isgeologer, eller glasiologer, meteorologer, alle disse tingene som var hovedsaken på en måte. Men når det ble en konkurranse, så ble det plutselig for far litt vanskelig. For da skjønte han i hvert fall veldig fort at han kom ikke til å bli med på selve Polen, på den ekspedisjonen frem til Polen. Og det han var også veldig usikker på, det var om han i det hele tatt ville, fordi
du var der jo på ett år av gangen, men til neste skib kom ned igjen. Mm, mm. Og da han ble spurt neste, da Scott spurte om han ville bli, fortsette å bli med på ekspedisjonen, så ble han veldig glad og veldig lettet, for det var en erkjennelse om at det var ikke konkurrenten som var, han var ikke konkurrenten, men han var samarbeidspartneren. Nettopp. Og det tror jeg var veldig viktig for ham. Og i løpet av de tre årene så er det ikke registrert hverken i hans bøker eller i noen av de andre bøkene at det var noe uvennskap eller noe vanskeligheter. Det eneste som var et tema en gang, det var at hvis det blir, for de hadde fått med seg i avisene at Tyskland hadde begynt å snuse litt på en konflikt i før Første verdenskrig. Mm. Og da sa de, ja, men du som er nordmann, du vil vel holde med Tyskland? Og da svarte far, nei, jeg kommer til å være med engelskmennene. Det var hans klare holdning, og det løftet holdt han jo senere. Mm. Mm. Men bortsett fra det, så var det, jeg håper å si, nesten så vidt jeg vet, så var de alle sammen utrolig tett knyttet og gode venner, og gjorde forskjellige ekspedisjoner, altså i forskjellige retninger, mens de ventet på Scott og Polpartiet. Mm. Hva tenker du var grunn til at han ikke var en av de som ble valgt ut i den endelige framstøtet mot Nei, det var jo sannsynligvis fordi at Amundsen fordi Amundsen dukket opp på arenaen. Altså, å bli konkurrent med sitt eget, det ville ikke være riktig, delvis fra fars synspunkt, men også delvis for Scott, så ville det være vanskelig å liksom pluss at Scott hadde gjort en del avtaler med de som skulle være med til, han ene hadde jo en del skutt inn en del penger i ekspedisjonen. Og det var litt sånne sosiale bindinger på 2-3 av de. Så det var egentlig ikke noe særlig overraskende. Nei. Men far trodde kanskje i utgangspunktet at han ville bli tatt med fordi han var sterk og kunne være dyktig på ski. Ja. Uttrykte han noe skuffelse? Hva? Ja, men skuffelsen lå nok mer på det mentale planet hvor han følte litt at Amundsen ødela for ham akkurat den sjansen, men om det ble, han gjorde ikke noe mer ut av det enn det ble aldri noen konflikt mellom han og Amundsen senere på grunn av sånne ting. Nei, nei. Men det var åpenbart vanskelig for han å vite at han på sett og vis konkurrerte mot et Ja, det var ikke, det var Men de visste jo ikke hvem som var med, de visste veldig lite om den ekspedisjonen. Mm. De fikk vite litt senere da en av Scott og Amundsen, altså noen fra Scott-ekspedisjonen hadde kommet over i Valbukta og fikk opplysninger om Fram. Men bortsett fra det så var det liten kjennskap. Mm. Det er et punkt i den historien som jo naturligvis er omskrevet og omtalt mange ganger tidligere, men som jeg lurer på om du kan si litt om, og det er denne merkelige drømmen din far hadde. Ja, du tenker på polpunktet, at Amundsen nådde sin punkt. Litt opp 15. desember. Ja da, ja. Ja, han drømte det, og har for så vidt fortalt den historien senere, og det er jo for så vidt det er lett å drømme og lett å gjenfortelle. Men samtidig så jeg, for ja, han hadde jo alle dagbøkene sine. Og dette er godt dokumentert. Og det er veldig godt dokumentert, og det er dokumentert helt klart og tydelig den 14. at i natt drømte jeg at Amundsen nådde Sydpolen. Mm. Og det, så ja, nei, det var, han var sanndrømt. Snakket han om det senere? Den drømmen? Det var mer som en sånn kuriositet, egentlig, tror jeg, senere. Ja. Men han husket godt at han hadde drømt det, og han husket godt at han hadde, jeg tror han skrev en historie om det i Det Beste. Ja. men alle dagbøkene er jo nå blitt kjøpt av et museum nede på Nysjæland, som er veldig opptatt av polarhistorie. Og der har de gått igjennom og funnet akkurat de samme dokumenterte altså uttalelsen i boken.
Ja, ja, for han fortalte jo om drømmen sin, at han drømte Amundsen nådde polpunktet 15. desember, jo, som jo stemte. Ja. Han fortalte til de andre ekspedisjonsdeltakerne, og et par av dem skrev de også ned sine dagbøker. Ja da, ja da. Ja da, nei, han var, ja, tilfeldigheten er, ja, kanskje det er noe metafysisk, kanskje det er noe spesielt der nede i kalde strøk, at man blir klarere, klarsynt. Kanskje finnes det mer mellom himmel og jord? Mellom himmel og jord, han har jo selv skrevet en bok mellom himmel og jord, så, ja. Men du, det er også, han var så vidt jeg har skjønt, så var han den første som kom fram til teltet til Scott og de to andre som lå der i Hjelfrosset, da de lette etter dem. Ja. Ja da. Han, og de sier, han var med i en unnsetningsekspedisjon, ledet av han, Dr. Atkinson. Og så hadde de gått, passert entondepoet, og så var de gått videre. Og da syns de så, husk på at det er ganske flatt, hele terrenget der, men de syns de hadde sett noe som var litt sånn høydedrag, eller noen ujevnheter, litt langt borte i horisonten, så far tok skiene fatt da, siden han var glad i å gå på ski. Så han løp bort for å undersøke hva det var. Og da så han at det var teltet. Og da ventet han til de andre kom, og det står nå i blant annet en av de tingene som jeg har prøvd å forandre fra Polarinstituttets korte biografi på 40 linjer, hvor det står at han var inne i teltet og sikret seg Scotts dagbøker og eiendeler. Altså, det er jo rene, for det første har det vært tyveri, og for det andre så stemmer det ikke. Han ventet til Atkinson og de andre kom, og dessuten han hadde sett inn og så at det lå to ansikter der. Men bortsett fra det, så var det de andre legen som gikk inn, og så kom, og de kom ut etterpå og sa gratulerer til far. Amundsen har vært på Sydpolen, og her er dokumentasjonen. Og så fikk han et brev med hjem til, som man skulle ta med hjem til, overlevere til Norge, kong Haakon. Som Amundsen hadde etterlatt seg på Sydpolen. Amundsen hadde etterlatt seg på Sydpolen, ja. Så, men det er ikke sånn det er fremstilt i Polarinstituttet. Nå har jeg prøvd i 3 år å få det til å forandre det. Så vi får se. Kanskje de får det med seg en gang. Mm. Det er også en del av historien at Trygve Gran gikk på Scotts ski tilbake. Ja. Hvorfor gjorde han det? Nei, det var fordi han når de skulle begrave de døde, så tok de og laget en sånn snepyramide over teltet. På toppen av den pyramiden så festet de et kors, og det var det korset som far laget av sine egne ski, for han ville at Scotts ski skulle fullføre turen tilbake igjen til basen. Mm-hmm. Så det var rett og slett for at han skulle fullføre. Ja. De kom frem og tilbake, skia. Skiene kom frem og tilbake, de ligger nå fortsatt på god behold oppe på Holmenkollen skimuseet. Mm. Og der ligger de til utstilling, så historien, jeg var oppe der med et fransk TV-team, og da tok de ut, så de satt og holdt det, og det var en rar følelse. Jeg kjente liksom at her er det noe historie, altså det er ikke tull, men det var en sånn merkelig kribling i kroppen. Mm. Ja, men det var, ja. Gjorde din far seg noen betraktninger om hvorfor Scott-ekspedisjonen mislyktes og Amundsen triumferte? Ja, ikke annet enn at det var vel en hovedgrunn, og det er skuffelsen. Skuffelsen over å ikke ha nådd kommet først, selv om det nok ikke var den aller viktigste. Scott hadde jo vært to ganger, hadde jo vært tidligere på Sydpolen, prøvd seg å komme frem, og hadde lært veldig mye om polar forhold, og ikke minst hvordan man liksom, han og Shackleton hadde jo også vært nesten på Sydpolen, i 180 kilometer unna. Men det som skjedde, og som er sånn meteorologisk
fenomen, det var at når de var slitne, de kom tilbake igjen, og så ble de overfalt av en snestorm som faktisk varte i nesten 3 uker i strekk. Som gjorde at de ikke kunne gå ut av teltet, og når de da ikke hadde noe særlig mat igjen, og nesten ikke noe brennstoff til primus å få varme, så var nok det en av hovedgrunnene, i tillegg til det med skuffelsen da. Mm. Og så døde jo han ene på veien, Oates var jo allerede, Bowers var vel den første, og Oates gikk vel bare ut av teltet han og sa at jeg blir borte en stund? Jeg blir borte en stund, ja. Han fant jeg aldri. Bowers var vel enda tidligere. Sånn at det ble... Ja, nei, det var egentlig en voldsom nedtur, selve returen på den ekspedisjonen. Mm. Far har vel aldri sagt noe annet enn at... Det bare var sånn, rett og slett. Mm. Det var, nei, han har ikke noe, tenkte ikke noe sånn mer over det fysiske. Alle de som gikk var godt fysisk rustet, men ja, nei, det... Han, din far overlevde jo både Scott og Amundsen, og det er kanskje ikke så kjent, men han var jo også med å lete etter Amundsen etter at Amundsen forsvant. Ja. Hvordan forløp den redningsaksjonen? Nei, det var jo en... Her var det mange ting som hang sammen. Delvis fordi etter at... etter Første verdenskrig så... var far veldig opptatt av å finne tilbake igjen til roen i kropp og sjel. Så sammen med, han hadde gått 5 miler i Holmenkollen noen ganger, og var blitt kjent med 2 skiløpere, Olaf Haug og Tullin Tams. Og de hadde gått en del, og så spurte far om de ville være med en tur til Svalbard. Og på Svalbard så, ja, det kunne de. De skulle dro opp der i 22. i mai, slutten av mai 22. Som er en fin, lys vårmåned, men ikke, ja, for de skulle lage en liten mini-ekspedisjon på en 3-4 uker. Og grunnen til at de gjorde det var at far hadde en plan om å fly inn til Nordpolen, lande flyet, og så gå på ski ut til, eller tilbake igjen. Det var jo det alle andre, både Amundsen og Nansen hadde jo prøvd å gå til Nordpolen, begge to, men fordi strømmen fører isen fortere sørover enn de greide å gå nordover. Så, og Amundsen hadde jo i sin tid sagt at han ville til Nordpolen via Panama-kanalen var ikke åpen, så han måtte helt ned via Sydpolen, nei, via Sydamerika for å komme opp igjen til... men far ville altså da prøve den versjonen der. Så det var litt av grunnen til at han med disse 2 gutta skulle gå på ski og finne ut om føre- og værforholdene i regionen på det tidspunktet. Mm. Så, men det var... Det er som jeg pleier å si at Amundsen hadde en ting som far ikke hadde, og det var en bror. For Leon Amundsen, broren til Roald, var jo den som stort sett ordnet med alle finanser og alt det som var kontorarbeidet. Mm. Og det måtte far ordne selv. Og det var for så vidt... far var en solospiller, og hadde for så vidt økonomi gjennom tidligere arv og sånne ting til å, håper å si... betale for de tingene han gjorde, og så ville han skrive bøker og artikler og alt mulig, så hadde jo inntektssider også. Men Amundsen fikk jo da til dette luftskib, nei, N24, N25, og det gikk jo ikke så bra. Så
da, men da skjønte far at her det andre som kommer til å greie dette bedre enn en meg, fordi det noe med økonomien. Og så gikk så ble Nansen og far, nei, Amundsen og far, de var med sammen og startet det som het Norsk Aeroklubb. Det var i 28. Og da var Amundsen ble formann, og far ble styremedlem sammen med 2-3 andre, og så, som det står, Amundsen rakk bare det ene styremøtet. Mm. Fordi samme år så skulle han Ramsen hadde jo vært over med Luftskip i Norge, og så var det blitt litt uoverensstemmelse mellom han og mellom Amundsen og Nobile om hvem som skulle ha egentlig æren for selve turen. Mm. Amundsen var ekspedisjonens leder, mens Nobile var ekspedisjonens fører og konstruktør, ikke minst. Mm. Så da Nobile hadde funnet ut at nei vel, men da bygger jeg mitt eget luftskip og gjør dette her, og så hadde så var det en sånn gentleman agreement i Polare, det at hvis noe skjer, så hjelper vi hverandre, uansett motsetninger og hva det måtte være, så stiller man opp. Så Amundsen hadde jo da lovet med den Latam-flyet som han fikk fra Frankrike, og gå opp for å søke etter Nobile. Mm. Og så sier Amundsen til far også da, ja, og hvis det skjer noe, så håper jeg jo at du kanskje tar, prøver å finne igjen meg, hvis det er noe. Så det var en sånn avtale som var gjort mer i forbifarten. Jo, men et ord er et ord. Ja da, men så ble far... Da Amundsen forsvant, så hadde Aftenposten en innsamling og hvor de ønsket å lage den Veslekari-ekspedisjonen. Og da ble far med som leder på den ekspedisjonen, som kjent man og som for så vidt kjent med polare strøk. Mm. Det var også en annen som var med, som hadde vært med tidligere, med Amundsen tidligere, men det var nå far som var leder, og de holdt på i 3 uker og gikk øst for selve Long Svalbard og Ejøya. Mm, mm. Hvor de søkte og gikk i land og prøvde å finne spor på fangststasjoner og alt mulig, men uten hell. Mm, mm. På vestsiden av Svalbard så var det en amerikansk eller en internasjonal marineøvelse, så det var ganske mange skip som dekket det området. Mm. Men i alle fall så etter de 3 ukene så ble det bestemt at de skulle gi seg. Mm. Riktig nok så gikk de tilbake igjen til Tromsø, men så skulle var det en annen som overtok da for å fortsette å lete opp, men det, da var det over. Mm. Vi må hoppe litt tilbake i tid, Herman, og til flyving og kryssinger av Nordsjøen. Hva var forhistorien her? Og... Ja, si det. Nei, det var vel det at bare ta med et par detaljer fra Sydpolen på slutten der. Det var jo da de dro fra Sydpolen. Far hadde jo vært med å bestige Mount Erebus. Pluss at han fikk jo oppkalt sitt eget fjell der nede etter seg, så han var glad i å klatre i fjell og naturopplevelser sånn sett. Så når de da ble fraktet tilbake igjen etter ekspedisjonen, så kom de til Nysjøland. Og hva er det da det første han gjør når han kommer til Nysjøland? Da fikk han kontakt med 2 nysjølandske fjellklatrere, og så besteg de Mount Cook. Oi!
Og det har jeg aldri skjønt. Etter å ha vært 3 år i is og sne, så ville jeg vel kanskje foretrukket en annen tilpasning til sivilisasjonen. Ja. Men det var... Og så dro han videre etter... Fra Mangkok, han mønstret av Terranova i Nysjeland. Og så tok de Terranova gikk tilbake igjen via Afrika opp til Europa den veien, mens far tok skib over til Amerika. Og videre over Amerika, og fra New York, eller fra New York tilbake igjen til Europa, så ble han kjent med en, polarekspedisjonen hadde åpnet stort sett alle dører, og ikke minst at han kom til kapteinens bord på skibet tilbake igjen, og så sammen med en skuespiller, engelsk skuespiller, Lorraine, som var skuespiller og flyver. Og så ble de sittende og snakket sammen, og far hadde jo lest i avisen om at det hadde vært litt utvikling, men han hadde fått med seg før, altså at Blériot hadde jo fløyet kanalen i 1909. Det var rett før de dro på Sydpolen. Men etter det så hadde det utviklet seg ganske mye, og Lorraine inviterte far til å være med på en flyplass utenfor London for å se på oppleve fly på nært hold, og sa vel også at hvorfor prøver du ikke å krysse for eksempel Nordsjøen hjem til Norge? Ja. Det må jo være en egen. Og da så fikk han en ny idé. Og det, det kort fortalt så endte han jo opp hos Blériot i Frankrike. Lærte å fly. Hadde vel fortsatt en del penger igjen fra farsarven, pluss noe fra Sydpolekspedisjonen. Og kjøpte seg omsider det flyet som han skulle ta med opp. Blériot, de hadde bygget 12 lignende fly som skulle gå til det meksikanske flyvåpnet. Men de hadde bygget et ekstra, og det var det far fikk kjøpt da. Så han hadde faktisk ganske sterk, ekstra sterk motor. Men Blériot sa vel noe med, da far fortalte om hva han hadde tenkt å gjøre, så sa Blériot, vær så snill, ikke si hvilket fly du bruker før du eventuelt har kommet frem. Det hadde med PR å gjøre. Ja, det hadde noe med PR, negativ i den ene enden og positiv i den andre. Men i alle fall foretok jeg også den første looping der nede med en sånn Blériot-maskin og fikk litt rabatt på alt det han hadde funnet på og sånne ting. Men så ble flyet plassert i 2 svære transportkasser, satt på toget over til England, opp til Cruden Bay, som var det nærmeste punktet på kartet i forhold til Norge. Og der ble det demontert og gjort klart til takeoff. Men så var det jo da denne første verdenskrig som lurte rundt svingene. Og 2 dager før far fløy, så kom det en ordre om at Nordsjøen og alle havområdene var militarisert sånn at man ikke det var forbudt for sivil skipsfart. Mm. Og hvis far skulle fly, og det ville skje 1. august. Og dermed så var det siste sjansen for å komme over, det var at han fikk startet innen 1. august. Da. Og 30. juli ble satt som dato. Og da, en ting var at flyet var jo utstyrt med sånne flyteputer, så det ville holde seg flytende hvis det skjedde. Men i og med at det ikke var noe skipsfart i området, så ville han heller ikke kunne få noen assistanse. Så derfor så ble det ganske risikabelt, egentlig. Det var et vinn- eller forsvinnende prosjekt? Ja, egentlig så var det det. Men han kalkulerte alltid, jeg håper å si, han tok masse risker, men samtidig så kom han alltid ned med, han hadde litt som katten 9 liv. Mm. Og det var vel kanskje det han stolte på her også, at det skulle gå bra. Og så fikk han vel
bare det å fly den turen i det utstyret han hadde et kompass og en høydemåler, og høydemåleren var det minst interessante. For det, du ser hvor høyt du er sånn stort sett, hvis ikke det er skyer akkurat. Men kompasset er å fly 400-500 kilometer på et enkelt kompass, når du har vinden og avdriften. Men som han sier, han var egentlig en ganske dyktig navigatør, og han greide å se på bølgehøyder og visste vindretninger. Han hadde jo fått meteorologiske rapporter før han dro, men det å greie å fly faktisk i så rett linje at han traff det område han hadde sett seg ut på forhånd, det er nesten utrolig. Altså, det er ingen flyver i dag som ville fløyet med samme utstyr. Men i alle fall så ble det en vellykket tur. Og jeg tror han pustet lettet ut. Han har jo skrevet veldig fint. Han var aldri noe glad i å... Han ble faktisk... han har skrevet mange bøker, en 10-15 bøker, hvorav 5-6 av de er i alle fall polarhistorie. Men så ville Ernst G. Mortensen at han skulle skrive en bok om den flyturen. Og da sa han at han var ikke egentlig så glad i å skrive om ting han selv hadde gjort. Han syntes som journalist at han ville sette pris på å skrive om historien og utviklingen og alt det som skjedde samtidig. Så kunne dette være en del av historien. Og det, men han skrev ganske mange sider om igjen, til han følte at han hadde funnet en riktig balanse mellom flyhistorie og den flyturen på 4 timer. Da. Så, nei, han var... Det var vel... Ja, nei, han likte å utfordre og utforske, men han ville ha en klar sannsynlighet for at det skulle gå bra. Men det slår meg jo, det er et par ting som slår meg, og mer enn far av det jeg har lest og det du sier nå. Det ene er at han var en handlingsmann, og det andre er at han må jo ha vært preget av et stort personlig mot. Altså, det krever mot dette her. Ja da. Ja da, alt det han har gjort krever både mot og viljestyrke, og på å si, det var nok kanskje menneskene på den tiden litt sterkere. De var litt enklere. De skjønte at faller du ned, så kan du slå deg ihjel. Men å unngå å falle ned, altså hvis man forbereder seg godt og gjør kloke valg, så er det ikke umulig. Og det er jo det som for så vidt all utvikling skjer jo, fordi noen tar en sjanse på å prøve noe som er ukjent. Han fløy jo mer enn det. Han gjorde jo også et forsøk på å krysse Atlanterhavet. Ja da. Ja, det var nok enda mer risikabelt. Det var helt på slutten av Første verdenskrig, så ble han invitert med admiral Kerr. Det var en engelsk admiral som var flyentusiast, og en annen pilot, Brackley, som ville prøve med en sånn svær Handley Page flymaskin, som var 4-motors, det vil si det var vel egentlig fire-motors. Det var vel på det tidspunktet verdens største fly. Men de ville fly fra Newfoundland og så over til England. Og da ble spurt om han ville være med som delvis pilot og navigatør, og det syntes han vel var spennende. Så de ble skipet over til en by som heter Parsborough. Nei, unnskyld, det var der de kom litt senere. Men i alle fall så ble flyet montert, og alt ble gjort klart. Dette var i 1919.
Men så fikk de beskjed fra like før de skulle prøve å fly, at de måtte ta en litt æresrunde for å få noe publisitet. Så de skulle fly ned til New York, blant annet. Men på veien fra den startstedet, og så kommer de over en by som heter Parsborough, som og så fikk de motorsrøbbel. De fikk en av motorene som begynte å fuske, så de fant ut at de ville nødlande, og da det var jo ikke flyplasser overalt, for å si det mildt. Det var vel egentlig bare en hovedgate. Så de landet i den hovedgaten, og da ble understellet ødelagt. De ble stående litt på nesa. Og da ville det ta, de måtte demonteres, og det måtte repareres, og det ville ta litt lang tid, så da ble den turen avlyst. Men det var 2 uker før Alcock og Brown foretok den første flyvningen over Atlanteren. Så det var egentlig, hadde det ikke vært fordi de skulle ta den ekstra runden, så ville de sannsynligvis ha vært blant de første som, vært den første som fløy over. Så, ja da. Du, han fløy jo, din far, han fløy jagerfly, han, for engelskmennene under Første verdenskrig. Ja. Og der er det en historie jeg har hørt referert, men jeg vet ikke om det er dokumentert. På samme tid så fløy jo Göring for Tyskland. Mm. Og en historie vil ha det til at de møttes i lufta. Ja da, de traff hverandre en gang senere i livet og sammenlignet dagbøker og fant ut at de hadde vært i luftkamp samtidig den gangen Göring ble skutt ned. Ja. Og det var, far hadde også registrert nedskyting på den samme tidspunktet. Så sannsynligheten er der, men det er ikke 100% dokumentert, men de var, begge hadde samme dato, og den ene falt, og den andre kom vel tilbake igjen med, så sannsynligheten var der. Men om det hadde forandret noe på krigen, det er vel en annen sak. Men det som far var under Første verdenskrig, så ble han kom jo hjem til Norge, så ble flyet Nordsjøen, som det ble døpt til, og som Blériot fikk kredit for da. Det ble kjøpt opp av det norske flyvevesen, og ble brukt som nøytralitetsvakt på kysten av Stavanger og Jæren. Samtidig som det ble pakket ned igjen og tatt ombord på Hurtigruten, og kjørt opp til Elveneset i Tromsø, i Troms, nord for Bodø. Og der foretok han faktisk den første flyvningen i Nord-Norge i 1915. Så der er det til og med satt opp et lite fly som minne på den flyplassen som er der nå. Mm. Mm. Så kom han tilbake igjen til det løftet han hadde hatt med sine engelske kollegaer på Sydpolen, om at hvis det var noe, så ville han melde seg til tjeneste. Men på grunn av at Norge var nøytralt, så kunne han ikke fly under eget navn. Så han ble sånn æreskanadier, og fløy under pseudonym Teddy Grant. Ja. Og var med på en del oppdrag rundt London. Han ble stasjonert på tre forskjellige flyplasser rundt London. Men i 1915 så fikk man en avtale mellom Norge og England som gjorde at han kunne fly under som egen offiser. Så han var faktisk den eneste utenlandske offiseren i det engelske flyvåpenet. Royal Flying Corps, som det het den gangen, senere Royal Air Force. Men da fløy han han ble tilknyttet, og det fikk jeg vite for noen år siden da jeg fikk en henvendelse fra masse engelske entusiaster på både polarhistorie og flyhistorie, og som fortalte at han hadde vært tilknyttet en 36. skvadron, som var en, nei, 37. skvadron, som var stasjonert på en flyplass med Stowe Marie.
og som var en av de mest hemmelige operasjons... som drev med nattflyvning. Akkurat. Så for det de var jo... Altså det de stort sett foregikk var jo at de skulle beskytte London mot alle de ballongene som kom over med... Altså slapp bomber. Og en del etter hvert... Det var som han sa, i begynnelsen av krigen så var det sånn at der flyene ble brukt som observasjonsfly. De fløy over fienden, og så hilste, hvis de møtte et annet fly, så hilste man på hverandre. Og så fløy man til hjem igjen, og så fortalte man hva man hadde sett. Men så var det en eller annen som hadde begynt med å ta med seg pistolen sin. Og dermed så begynte det faktisk med å bli en utviklelse til at luftkamper var helt vanvittig. Og helt til noen skjønte at man Du kunne jo ikke skyte gjennom propellen, for da sannsynligheten for at du skjøtes ikke i din egen propell var jo høy. Helt til noen fant ut et sånt synkroniseringssystem. Og da ble jo altså gjennomsnittlig levealder på jagerflypiloter i den krigen var 14 dager. Det var helt vanvittig. Han overlevde i 5 år, og han var aktiv stort sett i alle de årene, delvis som som flyver selv, og også som skvadronsjef. Og deltok i luftkamper over både Belgia og Frankrike. Så det er vel det mest... Han ble jo... Det er også en sånn... på en av de oppdragene så skulle de... Det var et bombetokt. Han og så navigatøren. Det var et åpent fly, da. Jeg husker ikke helt hvilken modell, men det er vel de vanlige todekkerne. Sopwith, Pub. Ja. Men i alle fall så flyr de over grensen til Belgia, og så kommer inn over tyske linjer. Så blir han truffet og blir skutt i benet. Og begynner å tappe blod, og så begynner han å miste bevisstheten. Men navigatøren har ikke lyst til å dø. så han går faktisk ut på, krabber ut av kokpiten og ut på vingen, og tar tak i far og begynner å riste han og holde han våken, sånn at han skal greie å komme tilbake igjen til egne linjer, og greier å lande. Og da, etter det, så ble han jo lagt inn på sykehus i flere uker, men de kom noe levende tilbake. Men det er vel også noe av det mest dramatiske. Han fikk senere en motorsykkelulykke som gjorde at benet ble traff senere i livet når jeg hadde venner på besøk. Og så satt de og ble så fascinert av å se det benet som var helt, altså det var store arr og mye benet så rart ut. Men det tenker jeg, altså 5 års aktiv krigsdeltagelse, krig gjør jo noe med folk. Ble han traumatisert eller brutalisert? Jeg tror ikke det. Jeg tror, jeg håper å si, han det var ingenting som tydet på det senere i livet. Altså han kunne bli veldig sint. Men det gikk over, altså på 10 sekunder så var det borte. Og det var vel kanskje... Han var engstelig, han var redd. Når han ikke visste... det er sånn, hvis jeg kom sent hjem, så kunne han bli sint fordi han var redd for at det skulle ha skjedd noe, at han ikke visste hva som hadde skjedd. Mm. Men han var ikke sint for det jeg hadde vært borte, men han var redd for sin egen reaksjon. Mm. Ellers så var han aldri... ute av balanse, sånn sett. Nei. Så, nei, jeg har ikke noe. Jeg har ingen sånn fornemmelse av at det satte spor, det er meget mulig, men han snakket aldri om krig, hverken første eller andre verdenskrig. De tingene han snakket om, det var liksom flyopplevelsen, det å, altså polarhistorie var det som han satte størst pris på. Mm. Mm. Han var veldig opptatt av å formidle, og ikke minst gjennom bøker, fortelle om hvordan ting foregikk og hva som skjedde, og det var jo liksom så han sa vel selv at det jeg satt størst pris på i livet, det var polarlivet. Akkurat. Så det med flyhistorien over Nordsjøen og
det var også en sånn, det var hans soloprestasjon. Mm. Og det som gjorde at han var jo på den tiden sånn alle gutters helt. Du var fotballspiller, du var polarforsker, du var flyver. Altså, du krysset på en del ting. Ja, du har krysset på de tre tingene som var det. Rockestjerne var ikke oppfunnet den gangen. Nei, nei. Og det tror jeg han hadde gjort seg dårlig som. Men akkurat de der tre tingene som var viktige, så han fikk jo, nei, han fikk veldig mye oppmerksomhet. Han var jo egentlig kanskje en av de mest kjente personene i Europa på den tiden. Så han, gjennom Scott-ekspedisjonen så var han kjent i både England og med flyhistorie så var han kjent i Frankrike. Han fikk jo utmerkelser fra franske æreslegioner og han fikk polarmedalje og han fikk, ja, han fikk veldig mye oppmerksomhet. Mm. Vi er nødt til å snakke litt om den, om hans idrettskarriere også. Du har jo nevnt at han gikk i femmila noen ganger, men han spilte også fotball. Og han spilte den absolutt aller første landskampen Norge var involvert i. Ja. Det var mot Sverige. Det var mot Sverige i 1908. Ja. Ja da. Og det var nok en gang tilbake igjen til guttedagene i Bergen, og samtidig, der traff han, det var noen av de kameratene hans fra den tiden, som også var kommet til Oslo, og som var interessert i fotball, samtidig som han også hadde gjennom den tiden i på La Villa i Schweiz, hadde spilt mye fotball. Og når de kom til Norge, så var han, som sagt, i Lillehammer, og ned i Oslo, hvor han kom inn i den merkantile, den klubben. Og i og med at han og de andre kameratene var ganske dyktige, så ble de etter hvert selvskrevne på det landslaget. Og for landslaget bestod mye av merkantile spillere, skjønte jeg. Ja, det var vel, så vidt jeg forstod, så var det, ja. Unntak av et par stykker, ja. Og så ble de jo sendt over til Sverige på i Göteborg, jeg vet vel ikke Nya Ullevi den gangen, men det var i hvert fall i Göteborg, og der var det masse mennesker, og dette var jo litt sånn viktig, Norge 1905, det var også noe av det far var mest opptatt av, sånn senere, han sa, hvis du skal lage noe spennende film, så lag en film om Norge og Sverige 1905. Mm. Den historien med Christian Mikkelsen og Nansen var fortsatt en del av den også. Men i alle fall så ble de ønsket velkommen, og svenskene satt for så vidt, ja, nei, de tapte jo 11-3. Ja, ja. Men de fikk det første målet. Ja, og da ble det stille. Og da ble det stille. Ja. Hvor skal dette ende? Men så skjønte man jo snart at det var ikke nok å være interessert i fotball. Det var noe med å bli... Men de ble tatt veldig godt vare på av sine svenske kollegaer og medspillere. Så de hadde det veldig hyggelig og opplevde det som en veldig sånn positiv tid. Det eneste var at, jeg tror det var en episode der hvor far så at det norske flagget hadde begynt å skli ned på flaggstangen. Ja. Og dermed så måtte han en liten tur av banen for å dra opp flagget igjen. Så man tok seg tid til å gjøre litt forskjellige... Nei, men det var i hvert fall en... Min barnebarn, Philip, som nå er fotballen, er 13-14 år, da ble vi invitert på jubileumsforestillingen nå for noen år siden, i 1918, som æresgjester på tribunen. Philip, som spiller fotball, som sagt, var veldig stolt over å være med på det. Og jeg synes også det var morsomt. Og så var det jo sånn at Norge ledet faktisk helt til det var 30 minutter igjen. Da glapp det. Men det ble uavgjort til slutt da. Akkurat, ja. Ja, så den stemmer, den historien, for den har jeg også hørt etter med at han tok seg et lite avbrekk fra landskampen og rettet flagget. Ja da, ja. Nei, da det var Norges ære stod på spill. Ja. Ja. Og han var en habil skiløper også?
Ja da, han var ikke den raskeste, men han var den seieste. Ja. Så han var, han deltok vel på Holmenkollrennen noen ganger. Jeg vet ikke hvor mange. Men han fortalte en gang at en av de anledningene så ble, fikk han melding om at en kollega eller en venn hadde endt opp på sykehus og var alvorlig skadet, altså i en annen sammenheng. Og da går han, altså de tok, gikk ut av skirennet, gikk ned og besøkte ham på sykehuset, og kom opp igjen til og fullførte skirennet. Det tok noen timer, men de fullførte. Så det foregikk litt annerledes den gangen. Det var ikke noen motorvei, det var en skogsløype med mange utfordringer, men det var jo det som var litt av publikum var faktisk veldig dyktig til å følge opp og følge med på, for Norge og ski var jo viktig på alle bevere og kanter. Så Morgedals ånd, Morgedal og Sondre Norheim, og ikke minst at vår han som var med på Bjørland, som var med Amundsen på Sydpolen. Altså alle disse var jo skiløpere og satte preg på, og far og Bjørland var jo var gode venner gjennom hele livet og besøkte hverandre et par-tre ganger, og var, og det var det jeg sa i et tidspunkt, at far var veldig flink til å beholde, altså beholde gode vennskap, og de varte livet ut. Fra Scott-ekspedisjonen så var det vel både en som het Teddy Evans, og Raymond Priestley, som var geolog, glasiolog, møttes igjen flere ganger og hadde kontakt og skrev brev til hverandre. Det samme med Nobile. Vi besøkte Nobile i Roma på 50-tallet. Min mor gikk på en kunstskole der nede, og far var, vi bodde der vel i 3-4 måneder. Og da var Nobile en del av hans bekjentskap, og de skrev også brev og hilsener og, gjennom hele livet. Så han var veldig flink til å holde kontakten. Nå bare for å avslutte det med ski, så han var vel også, han var vel også vikar som dronning Mauds skilærer. Ja, det var vel mer enn periode. Det var vel, hun hadde en som jeg tror var Grønvold, som var hennes liksom mentor på den tiden, men han var et eller annet sted og skulle noe, så de hadde spurt om far ville ta jobben noen måneder da. Ja, da, det var helt greit. Han fikk beskjed om at, av kong Håkon om at skal ta med min kone hvor som helst, bare ikke opp i luften. Det var den eneste begrensningen. Akkurat. Så det var litt... Kanskje fornuftig? Ja, det var vel ikke... For hun var visst ganske tøff. Hun var med på, ville gjerne utforske mye. Så det hadde sikkert ikke vært umulig, men hun... Nei, det ble ikke noe fly... Det ble ikke noe lustetur. Nei. Du var også på turer med din far, for å komme litt tilbake til dette med friluftsliv og... Ja. Ski. Ja, vi var... Jeg pleier å si at jeg mye... Jeg hadde to foreldre som utfylte hverandre. Min mor, som var malerinne og kunstner, og hun var omsorgspersonen i hjemmet. Far var den som lærte meg de fysiske aktivitetene, og blant annet ski og sånn. Et sørlandsvinter, jeg er jo født og oppvokst i Grimstad. De bygget jo det stedet på slutten av 30, begynnelsen av 40-tallet. De kjøpte tomten i 30-tallet og bygget i 41. Og da var det opprinnelig tenkt som sommersted. Men så kom jo denne hersenskrigen, og da ble de boende der faktisk. Og i ettertid så var det, ja, da ble det faktisk til at det ble en sånn helårs... Ja, det, så jeg er født og oppvokst der nede da. Og da, etter hvert, altså med 5 meter til havet, så var det veldig nyttig å kunne svømme, og kunne lære seg tidlig å håndtere båt. Og vi hadde en seilbåt som han lærte meg masse, og vi hadde en del seilturer. Og han var veldig opptatt av, selv hadde han vært
Pontings læregutt nede på Sydpolen, når det gjaldt fotografering og foto og laboratorie. Og jeg pleier å si at jeg er sånn annen generasjons fotolæring etter Ponting, som for far og jeg, vi satt og laget, eller han lærte meg å fremkalle filmer og ta bilder og en del sånne ting. Og det fikk jeg jo litt glede av senere. Jeg var jo i NRK i fjernsyn i 50 år, så som fjernsynsprodusent, og da hadde jeg glede av masse av de tingene. Det eneste far sa at jeg ikke skulle gjøre, det var å bli jagerflyver. Ja, akkurat. Det, han til og med prøvde å få forsvaret til å innføre en regel om at enebarn ikke skulle kunne få lov til å bli jagerflyvere. Og på den tiden så var det veldig mye ulykker med jetfly, var nettopp blitt en sånn, ja, det gikk veldig mange jetfly i bakken på grunn av dumme manøvre, folk som kom hjem på gården og skulle vise seg, og endte i skorsteinen i stedet, og en del tekniske vanskeligheter. Men du hadde et sterkt ønske om å bli? Nei, jeg hadde ikke det i og for seg, men jeg syntes det var spennende. Som alle gutter så var fly ganske spennende. Nei, ja. Men det var som sagt, han pleide å si, jeg kan bære deg til startstreken, men når skuddet går, så er det ditt løp. Og det var for så vidt, men han var en fantastisk døråpner. Gjennom hele min virksomhet, så hvis det var noe jeg ville og kunne, så hadde han alltid en eller annen innfallsvinkel som gjorde at han kunne hjelpe meg inn i nesten hva som helst. Så det var en anerkjennelse. Altså, selv i England, når han kom et sted, så ble han bare tatt imot med åpne. Jeg gikk på en filmskole i London i mange år. Nei, ett år. Og så hadde han vært der borte for å undersøke om det var noen andre steder. Så da hadde han vært i innom i ITV, var det vel. Og der hadde direktøren sagt, ja, men da har jeg et godt forslag for din sønn. Det er en skole oppe i Glasgow som har en regel, og det er at ingen av de som søker kan kreve, eller kan få jobb i ITV. Så det var et rent sånn, det var en institusjon som ga opplæring til andre, og vi fikk til og med penger for å gå der. Det var helt fantastisk. Så det var et års tid det også. Nei, men jeg har fått tilbake igjen til det som var av fysisk aktivitet, det har jeg stort sett lært av han. Bortsett fra min mor, som også drev danseskole. Det var en annen form for fysisk aktivitet. Kunne både danse og gå på ski? Ja, danse og gå på ski og klatre og gjøre alle guttestreker. Det var en god ungdom, barne- og ungdomstid. Og så har jeg hørt dere hadde noen minneverdige påsketurer. Ja, nei, det var vel det var på 50-tallet, begynnelsen av 50-tallet, så hadde min far han var på foredragsturnéer for forskjellige steder i landet. Og holdt. Så vi skulle møte ham i påsken, rett før påske på Vinstra. Så min mor og jeg tok toget dit, og så sto han og ventet på stasjonen. Så ble vi satt på med ble vi kjørt med sånn wiesel opp til Sikkelsdalen. Og inn på hotellet der, og skulle spise en middag. Klokken var begynt å bli 8-9 om kvelden, og da trodde jeg vi skulle gå og legge oss. Ja. Men det skulle vi ikke. Det skulle dere ikke, nei. Det skulle vi ikke. Da skulle vi ta på skiene. Det var nydelig måneskinn. Det skal han ha. Men da hadde han, og mor for så vidt også, de fant ut at de skulle gå videre til neste sted, og det var Bessheim. Og da over Sikkelsdalsvannet og opp høydedraget i enden av vannet og på toppen der, og så det er vel en 3 timers tur
i måneskinn, midnatt, vi kom frem til Bessheim. Vi så Bessheim der nede som sånt lyspunkt, så vi kjørte nedover. Det er jo det er helt vanvittig, egentlig. Men da vi kom frem dit, da, så var det jo bestilt hytte der, så der, men de hadde trodde ikke vi kom, så de regnet med at, men de våknet nå da vi banket på vinduet da, så ut på natta. Ut på natten, klokken ja. Ett om natten, tror jeg vi kom dit. Og så gikk vi videre dagen etter, og, eller et par dager, så, to dager til Sikkelsdalen, nei, Glitterheim. Mm. Og da var jeg med han opp på Glittertind. Så vi hadde en fantastisk tur videre derfra over til ja, Memrebu, Eidsbugarden og over til Tyen da til slutt. Så det var en sånn ukestur med litt forskjellige stopp, men det var en fantastisk tur mm. egentlig, fordi mm. den var liksom den var såpass avansert, jeg husker blant annet vi kom. Det var nydelig vær oppe på Glittertind, det var helt sant. Men nede i dalen der så var det, lå tåken mellom, vi gikk vel over det som heter Memrebreen. Og der, vi var en følge på en 8-10 mennesker som gikk fra Glitterheim videre. Og så plutselig så kom vi gjennom tåken, da så du overkroppen på mennesker som sto og så sånn, det var knallfin sol, og, altså den tåken var så tykk, at du så ikke nedenfor brystet, du så bare en masse mennesker som sto der i, med overkropper, og alle var like forbauset. Det var helt fantastisk. Ja, det var morsomt. Hvordan var han som turkamerat? Nei, det var han var, han, det var vel gutten i seg, gutten i ham, som var, jeg våknet igjen. Vi var på et par dager på seilturer noen ganger, med en liten seilbåt som sagt. Og da var det frem med primusen, og det var frem med litt god mat, og så seilte vi, og så lærte han meg veldig mye om at selv om den bølgen er ganske stor, så er det ikke så farlig, for den båten vil gli over, men hvis du ser det begynner å bryte, da skal du prøve å komme unna de, og du ser bølgene der borte bryter, så men han var ja, han var en god læremester, men han syntes det var greit at vi fikk prøve litt tøffe forhold også, men ellers så var det stort sett og på ski så var det sørlandsvintre er ujevne, for å si det mildt. Noen ganger var det sne i 3 måneder, andre ganger var det sne i 14 dager. Men når jeg begynte med alpin, jeg kjørte en del slalom og sånn, og det var ikke hans styrke. Han var glad i langrenn og den delen. Men han var veldig stolt over at jeg prøvet forskjellige ting, blant annet hopp. Det var en lokal hoppbakke der. Han var ikke stor, 20 meters bakke. Det gruet vett av meg første gang jeg skulle opp. Men til slutt så satte jeg noe utfor, flakset gjennom hele luften. Og da sa jeg det, så var far med opp en gang for å se på. Og da tror jeg han var litt stolt over at den kastet seg ut for det. Jeg var ikke en 10-12 år gammel eller noe sånt. Men det var morsomt da. Men han var flink til å følge opp. Han var veldig flink til å være med på det. Og han var jo voksen da jeg... han var vel i 50-årene da jeg ble født. Så, men han var jo aktiv, veldig aktiv, helt frem til han døde. De siste 5 årene, da ble det litt roligere. Han ble litt irritert, og han måtte levere sertifikatet da han var 87. Da syntes han det var litt dumt. Mm. Men som han sa, alt har vel sin tid. Mm. Så han hadde jo opplevd utrolig mye på de 85-87 årene da. Så Han var godt fornøyd. Han var veldig glad. Og, jeg tror aldri jeg har hørt han klage i det hele tatt på noe sånn. Jeg tror ikke han har angret på noe eller klaget på noe over det han har opplevd gjennom hele livet. Nei. Han har alltid sett på det som en sånn positiv erfaring. Og det... han har jo da fått
nevnte, han fikk jo ettermæle i form av et fjell nede på Sydpolen, Mount Gran. Og det en isbre der også som heter Gran Glacier. Så han fikk minnesmerke der nede. Og i tillegg så fikk han en fjelltopp på Svalbard. Mm-hmm. I Trygve Granfjellet, som helt nord på Pripsøya. Så jo lengst syd og lengst nord, så har man vært sitt fjell. Jeg var oppe på Svalbard nå nettopp, og da var det en der oppe som sa, du får komme igjen til sommeren, så skal vi fly opp til fjellet. Ok. Ja, det jo litt hyggelig, vi får noe se. Men, og ellers så har han jo da fått minnesmerker både på Sola, på flyplassen der er det en sten, men aller viktigst er nok den landingsplassen hvor det ligger en minnesten. Og der er det ildsjeler, en familie i Rossland, som har brukt tid og krefter og hvert år markerer og har bygget opp en nydelig litt sånn anlegg der. Mm, mm. Og hvert år 30. juli så er det samling. Mm. Og nå til sommeren så skal vi bort hele familien igjen. Vi har vært der hvert tiende år, sånn. Og da kommer det småfly som lander, og det i det hele tatt en sånn. Men i tillegg så er det også satt opp en minnesten borte i Cruden Bay. Mm. Og de to byene, Cruden Bay og Klepp og Jern, de er jo blitt sånn vennskapsbyer i anførselstegn, da. Mm. Mye på grunn av dette med flyvningen, flyhistorien. Mm. Så nei, det er vi skal som sagt hele familien nå over i først til Sola, nei, til Klepp og over til Cruden Bay da dagen etter. Mm. Ja, han skrev en rekke bøker, blant annet sine egne biografier. Ja. Hvordan tror du han ønsket å bli husket? Nei, han ønsket å bli husket som en del av en utvikling, altså en del av historie. Han hadde ikke noen sånn personlige ambisjoner. Det var ikke sånn de tenkte. De gjorde ting, og så fikk ettertiden fortelle liksom hva verdien av det. Men polarhistorie var det han satte størst pris på. Fly var mer sånn teknisk utvikling og spennende opplevelse, men som sagt, 4 timer og 10 minutter, det setter spor etter seg i historien, men ikke så mye annet enn som sagt, han var aldri, han skrøt aldri av det han hadde gjort. Han skrøt av sin samtid og det som samtiden gjorde. Det var han veldig opptatt av. Og, som vi snakket om en gang, at fremtiden bygger på fortiden. Så det gjelder å ta med seg viktigste delen av fortiden. Fra å være en enkel nasjon, så greide man gjennom sydpolhistorien å bli markert i verdenshistorien. Mm. Og en del sånne ting. Så han var veldig opptatt av Norge og selvstendighet. Han var opptatt av at Norge var en nasjon med, jeg håper å si, mennesker som ville ting og gjorde ting. Alt fra vikingtiden frem til liksom det var Norge, nordmenn var aktive på veldig mange områder. Mm. Skipsfarten, Norge var den største skipsfartsnasjonen, og han som kom fra Bergen selv, det var jo Hansaby, det var jo den største byen i Norge, sånn handelsmessig i forhold til Europa. Mm. Så masse av de skibene som hans familie bygget på 1800-tallet, det var jo nesten en av verdens største handelsflåter. Mm. Så i det hele tatt. Nei, han satte, som man sier, alt det som Norge har vært med på og gjort og utviklet, har gjort at han var stolt. Han var stolt over Norge. Mm. Hva er ditt sterkeste minne da om din far? Nei, det er, jeg håper å si,
Det er vel egentlig bare den hverdagen, altså det at han var der, gjorde ting, var det noe, så var det egentlig dagliglivet var egentlig veldig greit og harmonisk. Hvis han ble sint, så var det over på 10 minutter, eller 2 minutter, eller 10 sekunder. Min mor, som begge to var jo hjemmeværende, så når jeg kom hjem 2 fra skolen, så var det middag, men så kunne han reise bort i 2-3 måneder på foredragsturnéer, sånn Vestlandet, Østlandet, Nord-Norge. Og mor var malerinne, som sagt, malte, og hun drev danseskole, hun var veldig aktiv på veldig mange ting, drev med friundervisning i alle år. De traff hverandre jo i Bergen. Hennes far var professor på Handelshøyskolen. Og det hadde hun var da, ja, de bodde i hver sin ende. Hun bodde nede ved havnen der. Og han bodde oppe i Kyrkjesgate. Ja, i hvert fall så var de blitt kjent mens de var i Bergen. Og det var jo stor aldersforskjell, men det tror jeg, han var så sprek at det tror jeg ikke hun tenkte så mye på. Riktig, så ble hun jo enke da hun var 65, men da var hun egentlig veldig flink og selvstendig og ordent opp. Så de hadde vært sitt sånn yrkesaktive liv, og så hadde de begge et ønske om at sønnen skulle ha et godt liv. Hvis man skal lese en bok som din far skrev for om mulig å lære ham noe bedre å kjenne, hvilken bør man lese da, tenker du? Det er vel den som heter Fra 20-gutt til sydpolsfarer, som er liksom den som rommer mest av den tiden. Det kom en bok som han for så vidt delvis skrev selv senere, men som er ført i pennene av en ghostwriter. Men alle de andre bøkene før det er, altså, han skrev kriminalromaner. Jeg skulle ta skrevet til og med en kriminalroman. Ja, to. To, ja. Stormen på Mont Blanc. Ja. Og Triumvirate. Husker ikke helt, jeg har lest begge to, jeg har det hjemme, men jeg har ikke helt sånn, men begge handler om fysiske prestasjoner og litt sånn dramatikk. Og så skrev han de to guttebøkene, Heia La Villa, La Villa i kamp. Og så har han skrevet, han er jo oversatt til flere språk, men jeg tror det er en bok som heter En helt, som er noe av det første han skrev om Scott-ekspedisjonen. Og så skrev han en bok som heter Under brittisk flagg. Og det er en bok hvor han forteller om stort sett under krigshistorien, Første verdenskrig, den tiden der borte. Og der skriver han egentlig mer om alle de andre, nok en gang jeg fortalte at han skriver jo litt om seg selv, og hvor han kommer, men da forteller han om hvem alle de andre som var der. Sånn at det er liksom en sånn, egentlig en ganske frodig historisk beretning om mennesker og innsats. Og det er det han har gjort stort sett i alle. Den mest personlige er nok den Fra 20-gutt til sydpolsfarer. Så, nei da, men han hadde jo en annen, ja, nei, han flere bøker. Anne Hege Simonsen, hun skrev jo den biografien som, men hun traff han jo aldri. Og hun sier selv at hun, i forordet, at jeg vet ikke engang om jeg ville likt ham. Og det er jo i utgangspunktet et litt sånn nøytralt ståsted, for å si det mildt. Men jeg tror, for å være helt ærlig, at hun ville likt ham. Ja, akkurat. Jeg tror det. Jeg tror han ville kunne personlig gjort veldig mye av historien gjennom den måten han fortalte det på. Mm. Og ikke minst hans egen opplevelse av de forskjellige situasjonene og de forskjellige opplevelsene. Mm. Uansett så er det liten tvil om at din far levde et eventyrlig liv. Herman Gran, tusen takk for en hyggelig prat. Takk i like måte.